Ja, Tokmak, Sol, Guen, min bror 700. Vi har kamp mot Vålerenga på søndag. Hva tenker du om kampen? Nei, jeg tenker det blir en hard kamp. Da. Men vi er på Marienlyst, så vi kjører sikkert over det. Kan du gi litt bedre svar enn det? Du vil ha enda litt mer utfyllende. Gå inn I detaljer. Ja. Nei, jeg tror vi vinner sikkert 3-0, tror jeg. 3-0-seier. Det var veldig mer utdypende det. Mm. Du har vært veldig god I kampene og fått fine relasjoner. Hvor mange mål tror du skårer I løpet av sesongen? Bro, hvis Gud vil, jeg skårer 10 mål. Ikke hvis du vil? Bro, hva jeg vil ha ingenting å si. Nei, ok. 700. 700. Mange som spør meg hva ordet 700 betyr. Kan du forklare folk hva det betyr? Nei, 700, det vil det mange meninger. En av dem, det du en bror. Det det jeg ser på det som. Og så får du spørre Flamor hva han mener, og så får du... Åh, jeg snakker med Ja, Tungman, vi går tilbake til fotball. Hopp over. Vi går tilbake til fotballen. Hvor tror du vi ender på tabellen til slutt? Jeg tror vi vinner. Du tror vi vinner hele? Det veldig bra svar. Det var et svar til Godsunionen, og vi runder av og sier på 1, 2, 3. 1, 2, 3, 700. 700 år.